Ja, her står jeg med redaktør i Farmann, Hans Lysglimt Johansen, med rødt slips, altså en støtte til Donald Trump. Du er nå en glad mann, for du er en av de som har gått åpent ut med støtte til Donald Trump. Ja, det er jeg. Og dette er en seier. Dette er fantastisk. Det er en seier for den bevegelsen som Donald Trump står for, som jeg jo er en del av. Samtidig så er det ikke nødvendigvis slik at vi feirer den seieren og feirer det at mange nå er frustrerte og mye følelser er ute. Så jeg har tatt på meg litt rollen nå å prøve å levere en Trump-valium-pille og si at dette kommer til å gå alldeles utmerket. Han har en veldig flott administrasjon på gang. Han har veldig mange mennesker som kommer til for å hjelpe han. Og framfor alt så vil jo nå som seieren er inne, så vil konfliktnivået dempes veldig. Hva er grunnen til at du har slik tro på Donald Trump? Jeg har jo vært kontrær lenge, og han er jo et resultat av en protestbevegelse. En kontrær protestbevegelse. Kontrær må du forklare. Ja, det er også mot medstrøms, altså mot svømme, mot strømmen. Man sier det, og han snakker jo mye da om mainstream media, ikke sant, som flømmer med en strøm, og hvor da denne strømmen ikke nødvendigvis er en sannhet, men at det er en rigget, selvforsterkende virkelighetsforståelse som folk ikke kjenner seg igjen i. Og her begynner de med tommelen opp på valgvaka til Donald Trump, ser vi, og den berømte kepsen som er blitt Donald Trumps varemerke gjennom valgkampen, er selvsagt på annethvert hovud her på Donald Trumps valgvake. En mann uten politisk erfaring, uten politisk ballast, skal altså bli president i USA. Er det uproblematisk? Det er klart at det kan man, altså det er en tillitserklæring som amerikanerne har gitt til Donald Trump. Fordi man vet ikke alt han vil ha som politisk program. Det er ikke stadfestet enda, men man har tillit til han som person og den administrasjonen han setter opp. Så dette må forstås som både en protest og en tillitserklæring samtidig.